Ja, hyggelig å være til stede og se at det var så mange som dukker opp. Det synes jo vi som har jobbet med både med forvaltningsplanarbeid, men også Mariano i ganske mange år, at det faktisk er interesse for det vi driver med. Det jeg skal gjøre er å si litt grann, gi et bakteppe hva forvaltningsplanene faktisk er. Jeg skal ikke snakke mye om det, men noe må man ha for å skjønne hvordan faktisk også Mariano har stor verdi inn i dette arbeidet. Så vil jeg også si litt grann, koble det mot andre prosesser som både forvaltningsplanen er veldig relatert til, men som derfor også indirekte Mariano blir veldig relatert til. Og litt hvordan vi prioriterer nå fremover, og hvordan føringer forvaltningsplanen gjør for de valgene vi faktisk gjør i Mariano. Først litt grann om forvaltningsplanene for norske havområder. Man har jo nå forvaltningsplanen for alle norske havområder, og et av hovedformålene det er liksom du skal ha rammebetingelser som gjør det mulig å balansere næringsinteressene knyttet til både fiskeri, sjøtransport og petroleumsvirksomhet innenfor rammen av bærekraftig utvikling. Og det er jo en overordnet målsetting, og hva innebærer det? Jo, blant annet, men mye mer, men blant annet at du må si noe om interessekonflikter, vurdere deg. Vi skal ha enighet på tvers av sektorer når det gjelder forvaltning av disse områdene. Hva er akseptabel påvirkning i deler av disse havområdene? Lage retningslinjer for aktiviteter, identifisere kunnskapshull og sikre at vi har en god overvåking av alle havområder. Når man skal drive forvaltning av havområder, så er det mange ting man må ha i hodet samtidig. For det første så har jo Norge og forvaltningsplanene i tillegg mål som sier noe om hva vi ønsker at tilstanden skal være. For å kunne si når vi når de målene, så må vi ha noen elementer som vi ser på. Vi har også rapporteringsforpliktelser i forhold til internasjonale avtaler og konvensjoner. Vi er selvsagt svært interessert i å oppdage hvis det skjer endringer så tidlig som overhodet mulig i miljøet. Samtidig vet vi at det er mye naturlige variasjoner ute i et havområde, og vi ønsker å kunne skille de fra det som faktisk er påvirkning av menneskelig aktivitet. Skal man forvalte, så ønsker man jo å vite noe om konsekvenser av aktiviteter. Og her er det mye usikkerheter, og vi har en målsetting at de skal bli så små som mulig. Dersom vi setter inn et forvaltningstiltak, er det selvsagt ønskelig å vite, har det en effekt? Og man er også, når man driver med forvaltning, interessert i å vite noe om hva som kan skje frem i tid, sånn at du kan være litt i forkant av eventuelle utfordringer. Og da bruker man blant annet modeller, som er en stor jobb for å dekke noen av kunnskapshullene. Som jeg sa, vi har forvaltningsplaner allerede for alle norske havområder. Denne figuren viser Barentshavet, Norskehavet og Nordsjøen, Skagerrak. Første kom i 2006, og allerede det faglige grunnlaget er oppdatert en gang i 2010, og ny plan kom i 2011, basert på det. Så har man forvaltningsplanen for Norskehavet, som kom i 2009, hvor man har oppdatert det faglige grunnlaget i 2014. Og så har man en forvaltningsplan for Nordsjøen Skagerrak, som kom i 2013. Og man må være klar over at vi jobber kontinuerlig med å oppdatere faglig grunnlag her. Mens, så det er ikke sånn at du gjør det ett år for det ene området, og så ett år for det andre området. Så også for Nordsjøen ser vi nå på det faglige grunnlaget og behov der. Jeg pleier å si når jeg holder sånne type foredrag at en ting er å lage en plan. Det er faktisk ikke det største utfordringen. Den største utfordringen er å sikre at du har en god oppfølging av planen. I Norge så foregår det med to permanente arbeidsgrupper, en overvåkingsgruppe og et faglig forum. Bestående av en rekke direktorater, alle sektorer er representert, og i overvåkingsgruppen er det også noen forskningsinstitusjoner. Og så ledes det av en styringsgruppe som består av en rekke departementer, ledes av KLD.
Overvåkingsgruppen har selvfølgelig hovedansvar for det som navnet sier, overvåking, og også i det noe å si om status, og lage statusbeskrivelse av de enkelte havområdene. Faglig forum følger kunnskapsutvikling som man får gjennom overvåkning, forskning og kartlegging, men man har også noe ansvar når det gjelder å si noe om risikoutvikling i området, verdiskaping, økosystemtjenester, hvordan endrer aktiviteten seg og så videre. Alt dette skal syes sammen og settes inn i det vi kaller helhetlig tilnærming til forvaltningen. Vi er også interessert i det som skjer internasjonalt, og man vil også selvfølgelig underveis her ha en åpen prosess, involvering av de som er såkalte berørte parter, eller av en eller annen grunn måtte ha interesse av vårt arbeid. Så hvordan har vi brukt kunnskap så langt fra Mariano i forvaltningsplanarbeidet? Allerede i den første meldingen, som det kommer som stortingsmeldinger for forvaltningsplan for Barentshavet, så fremhevet man at Mariano skulle bidra til bedre kunnskapsgrunnlag for blant annet å kunne vurdere om petroleumsvirksomhet bør igangsettes i Nordland 7, Troms 2 og rundt Eggakanten. Og det står da spesifikt, disse områdene skal derfor prioriteres i kartleggingen frem mot 2010. Dette innebærer blant annet at man da skulle ha bedre informasjon om bunntyper, naturtyper, om artsmangfold, miljøstatus, sånn som det ble sagt her i sedimentene, detaljerte dybdekart, og også at man da etter hvert, det er jo enorme datamengder, at man har et godt system for både database og karttjeneste og produksjon av kart. Jeg vil si at når det gjelder kunnskap inn i forvaltningsplanarbeidet, så er Mariano i sentrum for mange av de sentrale prosessene vi har i forvaltningsplanarbeidet. Forvaltningsplanarbeidet har, som jeg sa, allerede disse miljømålene vi ønsker å si noe om. Inn her kommer også blant annet effekt av påvirkning, for eksempel fiskeri eller miljøgifter. Man har naturtyper som Mariano spiller inn til, artsmangfold. Vi har noe som heter verdifulle sårbare områder, som jeg kommer litt tilbake til, som er viktig inn i dette systemet. Overvåking, Mariano, indikatorutvikling som vi trenger i overvåkingen, tilstandsvurderinger, og så videre. Noen konkrete eksempler til oppdateringen av det faglige grunnlaget for Barentshavet og litt Norskehavet. Det er nemlig en prosess i forvaltningsplanarbeidet som sikrer at du med jevne mellomrom oppdaterer faglig grunnlag. Ting endrer seg, det kan være ny kunnskap, det kan være ny aktivitet som tilsier at du trenger å gjøre noe justeringer i forvaltningsplanen. Ofte så lages en sånn liten endelig rapport, men som regel er det også da en rekke underlagsrapporter og et pågående arbeid over lang tid, før man kan si at nå har vi på en måte en ny status av det faglige grunnlaget. Da vi gjorde dette for Barentshavet og leverte altså rapport i 2010, så var det noen temaer som var blitt påpekt i forvaltningsplanen og stortingsmeldingen, som blant annet sa at det var store kunnskapshull på bunnsamfunn, noe på sjøfugl, og så videre. Og man ser, når vi oppsummerte ny kunnskap, så kom bunnsamfunn, som følger blant annet av kunnskap innhentet i Mariano, som en av de store tingene man hadde oppnådd fra forrige plan til oppdateringen av planen. Dette er, nå viser jeg bare noen kart som vi da brukte i det faglige grunnlaget. Blant annet så kunne man se effekt av påvirkning. Her viser man trålespor. Og man hadde også dokumentasjon via bilder. En annen ting er at, som jeg sa, man ønsker å drive overvåking. Man ser på og gjør nå et arbeid med hva slags indikatorer er best egnet for å se på effekt av tråling. Og her ser man jo at det er et ganske godt samfall med trålspor og for eksempel mengder av svamp. Større og mindre ringer sier noe om stor og liten henholdsvis aktivitet eller mengde av svamp. Så det er klart at skal du utvikle en indikator, så er dette verdifull informasjon, og dette er da informasjon vi har fått gjennom Mariano.
En annen ting miljøgifter. Og som dere også ser, alle som går innenfor et sånt bestemt område, det kommer jeg litt tilbake til etterpå, hvorfor. Ulike typer av forbindelser som man da har fått informasjon om, blant annet gjennom Mariano, og dette brukes inn i måleevalueringen for eksempel, og tilstandsvurderinger i forvaltningsplanarbeidet. Dette beviser bare tilsvarende for Norskehavet, som i dette området. Her er det ikke bare data fra Mariano, men det er også innsamlet andre viktige programmer, og man ser gjerne dette i en sammenheng. En annen ting som er viktig når vi snakker forvaltningsplaner, det er å ha en god oversikt over ulike typer av natur som du har på havbunnen, hva du har hvor. Og det er klart at ved hjelp av Mariano, som har gått veldig detaljert til verks i enkelte områder av Barentshavet og Norskehavet, så har vi nå en mye bedre mulighet til å kunne si noe om hva slags landskap finnes hvor. Men vi får også annen type informasjon som sier noe om økologiske funksjoner. Vi kan gå mye bedre modeller, hvilket er essensielt for å ha en bedre økosystemforståelse, som jo er hele grunnlaget for økosystembasert tilnærming til forvaltningen. Et veldig sentralt begrep i forvaltningsplanen er noe vi kaller særlig verdifulle områder. Alt dette som er grønt her, er identifisert i de ulike planene som særlig verdifulle. I tillegg så er noe som heter polar og variabel iskant, som jo endrer seg gjennom året, også verdifullt og sårbart område. Noe av det som er viktige kriterier for å være verdifullt og sårbart, er blant annet produksjon og konsentrasjon av arter, det er truete sårbare naturtyper. Da kan man jo høre Mariano i bakhodet allerede her. Nøkkelområde for det vi kaller ansvarsarter, truede eller sårbare arter, eller at området har viktige nasjonal eller internasjonal bestander av enkelte arter i hele eller deler av året. Og her ser man da et rammeverk for petroleumsvirksomhet. Og det er jo ikke noe tvil om at det er sammenfall mellom hva som var verdifulle sårbare områder og hva som er rammeverk for petroleumsvirksomhet. Skal man kunne gjøre sånne vurderinger som dette, så forutsetter det selvsagt at man har et godt kunnskapsgrunnlag, og at man er villig til å gå inn og justere, se, er vi der vi trodde vi var for så og så mange år siden? Er det behov for justering eller er det ikke? Tilsvarende for Norskehavet, når vi skulle oppdatere det faglige grunnlaget der, så gikk vi inn og så på det som var verdifulle og sårbare områder, og det gikk blant annet i disse områdene her. Og da var det to ting man hadde litt fokus på, det var, er det områder her av de verdifulle sårbare som blant annet fiskeriaktivitet er viktige på, eller er det noen spesielle verdier på havbunnen som har stor betydning? Forskjell fra Barentshavet, så er flere av disse områdene som er identifisert som særlig verdifulle og sårbare i Norskehavet, har sammenheng med bunnforhold og det som man fant på bunnen i større grad enn kanskje i Barentshavet. Etter at man da hadde vært ute og undersøkt og kartlagt, så kunne man lage kart av denne typen som sier noe om sannsynligheten for korallforekomster, for eksempel. Som jeg sa, dette er også nyttig for andre prosesser. Norge skal jo oppfylle internasjonale forpliktelser og konvensjoner. Samtidig så gir det visse føringer på forvaltningen i Norge. Så det er enkelte ting som er gitt i disse konvensjonene som gjør og påvirker hvordan vi innretter vår forvaltning i tillegg. Et par eksempler når det gjelder arts- og artsforvaltning. Hvis vi tenker truete og sårbare arter, så har man jo biomangfoldkonvensjonen, som ligger som en sånn overordnede føring. Og så er det en rekke regionale og globale naturvernkonvensjoner. Du har rødlister, og så videre, og så videre. Via Mariano så har man da funnet flere av de artene
eller grupper av arter som står på rødlister. Et eksempel her denne bambuskorallen, som man har tatt og sagt at en mulig kandidat for andre art, og det området hvor man har funnet den også foreslått som et verneområde. Tilsvarende hornkorallen grisehalekorall, også en såkalt kandidat til ansvarsart. Man har også rødliste for naturtyper, ikke bare arter. Litt andre type kriterier, men dog i Norskehavet, Barentshavet og også Polhavet har man da identifisert hva som i forhold til ulike kriterier, kandidater for rødliste på naturtyper. Og det klart at har du et kartleggingsprogram, så det viktig at de da har dette også i bakhodet i forhold til hva som internasjonalt på rødlister. Og det da brukt blant annet inn i Osbar. Vi har identifisert i verdifulle sårbare områder som gikk her sånn, hva som et sårbar naturtype i henhold til Osbar-kriterier. I Norge så har vi også en større prosess hvor vi ser på ulike typer av natur, basert på i min verden et ganske sindrikt system, hvor man deler dem inn i ulike kategorier og detaljeringsnivå. Men også her, dette et eksempel fra Barentshavet, den gangen vi leverte det faglige grunnlaget der, hvor man kunne identifisere ulike grupper av arter, naturtyper, i henhold til det systemet som eksisterte den gangen. Dette en pågående prosess. I tillegg så har man i Norge et forslag i hvert fall til marin verneplan, hvor noen få områder nå har allerede oppnådd et vern. Jeg prøvde å ta med rødt her. De fleste av de ligger innenfor det som forvaltningsplanområdet. Forvaltningsplanområdet 1 nautisk mil utenfor grunnlinjen. Men det et par områdene som strekker seg faktisk ut også i forvaltningsplanområdet. Og Andfjorden jo et av de stedene man også har informasjon via da Marianne. Og en siste, vi har snakket mye om koraller. Koraller får jo selvfølgelig et stort fokus når vi snakker bunn- og bunnkartlegging. Og det også da en forskrift som på en måte gir en del av disse automatisk vern, men dog likevel viktig å sikre hvor de og få kartlagt dem. Så noen om de fremtidige prioriteringene. Prioriteringen i forhold til forvaltningsplanarbeidet står fast. I ulike meldinger, uansett hvilken melding vi har, så det vurdering av tilstand, effekt, påvirkning, arealbasert forvaltning og tilstand for helhetlig økosystembasert forvaltning jo gjennomgående, også når man snakker om Mariano. Hva gjør man da først? Vi snakker om store områder. Og Barentshavet, ønsker man da øvrige deler i tillegg til de sårbare områdene ved Lofoten, Vesterålen, Tromsøflak og så videre vi har vært langs Eggakanten tidligere. Tidligere omstritt område, som man vel egentlig ikke kaller det, men det slik det står nå, og siden det står i stortingsmeldingen, det står nevnt som i stortingsmeldingen, og Norskehavet. Bare for å vise noen tekster, melding Storting 10, som oppdateringen av forvaltningsplanen, så ønsker man å fullføre kartleggingen av Barentshavet innen 2020. Det en tendens, og man ser også et eksempel fra en annen melding her, hvor detaljert man går til verk, så man sier akkurat hvilke områder som skal prioriteres. Jo senere meldingen kommet, jo mindre detaljert instruks i meldingene står det ofte på hvilke områder som skal prioriteres. Det blir mer og mer opp til oss å koordinere når vi skal prioritere i forhold til store havområder. For utfordringen at hvis du skal kartlegge hele Barentshavet på samme måte som vi har tatt disse områdene, da kan vi holde på inn i evigheten, som det sagt. Og derfor har vi gjort noen prioriteringer, hvor man blant annet ser på det muligheter å gjøre det langs noen transekter i stedet, for eksempel. Og vi har da laget en langtidsplan, basert på ulike tanker som går helt til 2024.
Bare for å vise et par eksempler på langtidsplan, dybdedata. Vi innenfor forvaltningsplanområdet I Barentshavet, siden den skal, det faglige grunnlaget for revidering av den skal være klart I 19. Revideringen skjer I 2020. Ulike farger betyr bare hva som gjøres I hvilke år. Og tilsvarende har man da gjort en prioritering for geologi, biologi og kjemi I Barentshavet. Dette har da prioritet I fremfor norsk Men man har også begynt å tenke I Norske havet med hvilke dybder vi kan gjøre når. Og også områdene imellom disse verdifulle sårbare områdene. En annen ting som viktig, skal dette fungere godt, og det noe som har vært, og jeg vil si en av de store gevinstene I forvaltningsplanarbeidet, men også Mariano, at man jobber sammen på tvers av sektorer. Og også I meldingen påpekes det betydningen av å få datainformasjon fra mer enn én sektor. Så selv om Mariano et stort program, vi får mye verdifullt, så man også og har et ønske om at petroleumsindustrien skal virke I samme retning. Tilsvarende andre programmer samlet gjennom enten HI, universiteter, nasjonale, internasjonale forskningsprogrammer, sette sammen data fra de og fra Mariano, da har vi mye å gå på. Så til slutt, Mariano spiller inn uten tvil, både når det gjelder å vurdere verdifulle sårbare områder, uvurderlig I vurdering av miljøstatus, effekter på I målevalueringene våre, og absolutt når det gjelder kunnskap og kunnskapsutvikling. Det var det. Ja, da takker vi Cecilie for dette utmerkede gjennomgangen av forvaltningsplanarbeidet og betydningen Mariano har for dette arbeidet her. Noen spørsmål til Det sikkert mange spørsmål til deg. Du må ikke gå enda. Det ja, der har vi spørsmål bak her. Ved navn og nummer. Ja, den kommer. Vi har tid til noen spørsmål nå. Vi pausen ikke før om en par minutters tid. Ja, hører du meg? Ja. Tett på. Ja. Navnet Oddlaug Knudsen kommer fra fylkesmannen I Nordland. Gratulerer. Ja, det jo fantastisk å sitte og høre på dette her, og det som en skattejakt. Men selv om det da Mariano og det som har vært som programmet I dag, så har jeg spørsmål som går på kysten Mariano. Så som representant for fylkesmannen så ble vi kjempeglad når det var lansert kysten Mariano. For dette var virkelig noe vi trenger. Vi gjør beslutninger om kystsonen hver dag. Hvor ble det av kysten Mariano? Hva kan vi eventuelt gjøre for å få det på banen? Jeg vet ikke om jeg den som bør ta den, for å si det sånn. Nei, det mulig at spørsmålet skulle gå til statssekretæren. Det jo representanter fra de institusjoner som var ganske førende, og det var en diskusjon om å ha kysten Mariano for 2-3 år siden. Sitter bak I her. Det stoppet jo opp da. Havmariano den, vil si, det som var tenkt som et kystmariano. Det vil være helt klart andre aktører som bør inn I sånt bilde. Det diskuteres, vet jeg, men jeg kommer da fra Fiskeridirektoratet, og vi har jo klart behov for å få kunnskap om det som skjer I kystsonen, biologien og den kjemiske delen I dette. Vi jobber jo sammen med havforskningen rundt disse tingene her, men der det store kunnskapshull. Så jeg vet ikke, du Tore Nepstad, han da sjef for havforskningsstøtte, og Morten sitter jo da sjef for NGU. Så jeg vet ikke om de vil jobbe, men det jo et spørsmål om Kongeriket Norge har råd til så store programmer sånn som Mariano. For går du inn I kysten, så vil det også dra med seg hundrevis av millioner kroner.
God dag alle sammen. Hvordan skal man lenge til svare på et sånt spørsmål? Jeg tror den korte den greie måten å kommentere det på, det å si at det I en prosess. Til slutt så var vi fire partnere, NGU, Kartverket Sjø, NIVA og Havforskningsinstituttet, som satt seg ned og skrev sammen et forslag. Det ligger et eller annet sted i den departementale mølen. Når og hvor det eventuelt vil bli tatt opp igjen, det tror jeg fryktelig vanskelig å si. Og det noen ting som må klargjøres før man åpner for et eget program eller en kystmariano, som noe mer enn en videreføring av dagens marianoprogram. Den eneste utfordringen på det, for de utøvende instansene vil være de samme pluss NIVA. Det vil være at styringsmodellen er annerledes. Og det behøver ikke koste penger, og resten egentlig en prioriteringsdiskusjon, hva viktigst å få først. Men det det faktisk opp til andre enn dagens utøvere å mene noe om. Ja, vi har I hvert fall ikke råd til å la være, for å si det sånn. Og behovene det ikke noe tvil om det. Kystkartlegging et viktig, viktig virkemiddel for å komme videre I næringsutvikling av kystområdet. Definitivt så det mye flere næringsinteresser og forvaltningsinteresser I kystzonen enn det I de åpne havområdene. Og der det også noen utfordringer I forhold til hvordan det skal organiseres videre. Da. Men det en ting jeg vil at dere skal ta med dere. Dere vet at det går en prosess nå hvor forsvaret har en gjennomgang av graderingsregime knyttet til data innenfor grunnlinja, eller for kystnære områder. Man ønsker kanskje å stramme inn I forhold til tilgangen til høyoppløselig batimetridata. Og hvis det vil skje, så har man mistet mye av grunnlaget for å kjøre et detaljert kystkartlegging. Da det dødt. Men det går en prosess som sagt nå, da, og så får vi håpe og tro at alle gode krefter virker I riktig retning. At man heller løser opp på det regimet, da, snarere enn å stramme til. Ja, det var jo klare ord. Det som vi ser på fiskeri, det håp I det hengende snøret. Der har vi en til her. Ja, hei, det Trine Bekkby fra Norsk institutt for vannforskning, NIVA, som var en av de som har vært med å jobbe med kystmariano. Og jeg vil bare si meg enig at det ligger litt sånn I mølla forløpig, og at det med og få avklart det med tilgangen til dataene, den graderingsnivået som ligger nå, veldig essensielt, og at det gjøres jo litt arbeid på litt mindre områder, for eksempel på Mørekysten, og litt, gjort tilgang til høyoppløselige dybdedata, sånn at man får en del pilotområder hvor man kan se hvordan disse dataene kan brukes I sømløse kart med høy oppløsning. Sånn at den enorme satsingen med de kostnadene der, som jo på høyde med en middelstor motorvei, så det klart at dette koster penger å kartlegge hele norske kysten. Det jobbes sakte med det, men foreløpig så tar man sånne små pilotprosjekter I håp om å vise hvordan dette her kan brukes og hva slags det gir. Så det på en måte ikke gitt opp, men det tar tid for kysten. Norske kysten veldig kompleks. Da kan bare føye på. Bare kan føye på en ting, så jo noen ganger så hender det jo at Mariano også går nærmere kyst og inn når det har dårlig vær. Og det kommer faktisk med dagens Mariano også en god slump med nyttig informasjon kystnært. Og I langtidsplanen så planlegger vi også kystnært hvis det noe trøst for noen, Svalbard og inn I noen av fjordene på Svalbard faktisk. Vær så god. Ja, det Reidulf fra NGU. Jeg har vært involvert I Mariano siden starten, og vi har vært involvert I planene vi har hatt for et kystmariano. Jeg vil bare nevne at vi gir ikke oss. Vi, selv om kystmariano nå ligger dødt, så må det nevnes at NGU I sammen med kartverket har jobbet frem som vi kallar MAGIN til kystkartlegging. Og det forslaget til kystkartlegging det kommer til å bli innsendt nå I løpet av noen dager som ekstraordinær satsing fra 2017. Så selv om alt ikke går like glatt fremover, så har vi ikke glemt kysten. Vi jobber videre med mulighetene. Jeg har Tore over her.
Takk. Jeg har bare lyst til å gjøre oppmerksom på at den kartleggingsdelen på kysten, jeg veldig enig med Cecilie i at det skjer jo deler i dag. Og det et åpent spørsmål hva som mest effektivt et nytt eller å utvide dagens Mariano-program til etter hvert også og omfatte kysten. Men det jeg bare omordet for, det det at det noe som heter The Atlantic Ocean Research Alliance. Og den ble identifisert i det som heter The Galway Statement, som var en avtale mellom, forskningsavtale mellom EU, USA og Kanada. Den har en rekke punkter, deriblant Seabed and Benthic Habitat Mapping. Den har kommet ut i en EU-call under Horizon 2020 med navnet BG14. Der har forskningsinstituttet ved Paul Bull Mortensen sitter og leder denne delen. Der er det åpent for flere antagelig til å kaste seg inn, og jeg har lyst til å henlede forskningsinstitusjonen og oppmerksomhet på det som skjer i Horizon 2020 og forholdet knyttet til bunnkartlegging og arbeidet med å få til et felles transatlantisk samarbeid på det. Nå tror jeg stopper, fordi at jeg kaffetørst, og vi har kommet inn i pausen her. Jeg kan bare si det siste til Cecilie, selv om hun er jo med i programgruppen i Mariano, at vi har nå utarbeidet senest i går en årsplan for 2016. Og når vi da over behovet for å få oppdatert informasjon og kunnskap til, du sier, oppdatering av kunnskapsgrunnlaget for Barentshavet, så har vi endret det på en slik måte at vi vil kunne levere de siste gode dataene innen tidsfristen, slutten av 2018, for det som ligger i vår plan, slik at det ligger på bordet når dere skal jobbe med den oppdateringen av kunnskapsgrunnlaget i 2019.